Inbound-podden podcasten for ledere I B2B-bedrifter. Vi inviterer eksperter for å diskutere temaer innen markedsføring og vekst. Podcasten ledes av meg selv, Camilla Tryggestad-Visjø og Tor Magnus Kolflott I Inbound Group. I dag skal vi snakke om hvordan man kan markedsføre seg når man selger gjennom forhandlere. Det det veldig mange som lurer på, så I dag har vi en rendyrket episode hvor vi skal snakke litt om det. Vi har med oss markedsjef Tony Bjørland I Interactive Norway, som leverer interaktiv touch-teknologi til skole og utdanning, men også næringsliv. I dag så selger dere I hovedsak gjennom forhandlere og ikke direkte, og har de siste årene satsa ganske tungt, vil jeg si, på markedsføring og spesifikt inbound marketing, og tatt kontroll over egen merkevare og posisjon, og oppnådd ganske heftige gode resultater av det, Tony. Absolutt. Tusen takk for at du vil være med I dag. Jo, bare hyggelig. Vi gleder oss til å høre litt hva du har å fortelle. Ja, vi startet, eller Interactive ble etablert I 2005 av to gründere, Ian Guilford, som eier selskapet I dag, og Erlend Mebust, når de ble distributør av kanadiske Smartboard fra Smart Technologies. Så da, det var vel første gangen man så, eller de innførte egentlig da interaktive tavler I klasserom. Så da gikk man fra tavle med kritt til disse store grå tavlene som mange forbinder smartboard med. Og det ble en revolusjon, kan du si, så, og det gjorde de utrolig godt, og de kom veldig godt I gang, og de ansatte en rekke lærere, pedagoger, og reiste land og strand rundt, og jeg tror man fikk en markedsandel på en 70-80% underveis der. Så nå fungerer vi som et kompetansesenter, kan du si, for interaktive touch-skjermer for klasserom og møterom. Ja, vi har halvparten av oss pedagoger fortsatt. Da. Spennende. Og fortell litt om hvordan dere organisert I dag, særlig med tanke på salg og marked. Du nevnte at det var mange pedagoger, og du markedsjef. Fortell litt om den kommersielle funksjonen til selskapet. Jo, vi prøver å være en kompetansepartner, kan du si, så vi har... Vi selger ikke direkte, som du sa I starten. Vi har forhandlere over hele Norge. Alt fra store selskaper som Atea til mindre selskaper, far og sønn AV-selskaper. Så vi, altså disse pedagogene, vi til stede på alle store og små messer. Og det mye undervisningsteknologimesser I Norge. Og det har vi tradisjonelt sett alltid vært veldig til stede på. Vært et litt krevende halvannet år for dere nå da, kanskje? Ja, ikke sant? Det blitt en helomvending, sånn sett. Så heldigvis så var vi jo veldig godt I gang med inbound marketing. Så vi har jo levd godt på det nå, kan du si. Og så har disse pedagogene vært innmari flinke med webinarer og livesendinger. Og vi har klart oss på et vis, eller klart. Ikke sant. I 2017 cirka vel, var det da du og dere bestemte dere for at nå skal vi satse skikkelig på markedsføring. Fortell litt om situasjonen til selskapet da. Hva var grunnen til at dere gjorde det, og litt om historikken bak den avgjørelsen? Ja, Smartboard ble jo stort når man innførte det I 2005, og rundt I 2011-2012 så begynte det å komme flere merker på markedet. Det kom touch-skjermer I stedet for disse gamle smartboard med projektorløsningene. Og det kan nok hende at man ble litt, man sov litt I timen, fordi flere andre merker fikk innpass I markedet, kan du si. Så det var, når jeg kom inn I selskapet der I 2017, så man et behov for å rebrande smart litt grann, og fortelle markedet at smart, som alle andre store merker, produserer også nye, altså det kommer alltid nye varianter av smart også, så I tillegg så var det dette med at det jo lange beslutningsprosesser I skole og kommune, ikke sant, når man skal investere I disse typer løsningene. Så vi så et stort mulighetsrom for å bygge en kunnskapsdatabase med artikler og nedlastbart innhold for spesielt rettet mot beslutningstagere. Og vi så også at vi kunne ta plassen nummer én på Google hvis vi nå kom I gang så tidlig som 2017. Så det var da vi begynte, og I tillegg til dette så var det at som teknologisk sett da, så jeg som har en del erfaring med ulike CMS-løsninger og design, alle typer digitale annonseformater, jeg så det at vi sendte e-poster fra et sted, og så hadde vi CRM fra et annet sted, og så hadde vi nettsiden I et tredje sted. Så det var både det å få samlet alt I HubSpot og komme I gang med innholdsmarkedsføring som var, og rebrande smart, som var disse tre grunnen til at vi da kom I kontakt med dere. Ja,
Ja, og det har vi ikke nevnt, men det jo ikke til å stikke under stol at vi har vært partneren deres en stund. Det ikke det I dag? Så litt sånn oppsummert, tøffere konkurranse, store muligheter til å være synlig digitalt, hadde masse ulike systemer, både på salg og markedsføring som ikke snakket sammen. Mm. Du nevnte HubSpot. For mange som hører på, så kanskje det helt ukjent. Vi har en egen episode om det, et verktøy for å drive med salg og markedsføring. Så litt gjerne til denne episoden, om du vil være mer interessert I det. Hvis du forteller litt, Tony, om hvordan dere selger I dag. Vi har jo nevnt at dere selger I hovedsak gjennom forhandlere og ikke direkte. Fortell litt om det, for det jo litt det vi skal snakke om I dag. Hvordan løser man den kalde utfordringen der I et markedsføringsperspektiv? Ja, som sagt så det alle kan bli forhandlere av Smartboard, og vi har også to andre litt mindre merker, men Smart har vel vært bærebjelken Smartboard til skole. Så du må være akkreditert for å selge Smart, altså det vil si at du må kurses, og du må gjerne ha et demoprodukt, og I det hele tatt du må ha litt tilknytning til oss da. Så underveis fra 2005 og utover så begynte man å etablere kontakt med forhandlere, som jeg sa, Lindbakk, Atea, en del større og små. Og nå, hvis du går inn på våre nettsider nå, så finner du på en måte informasjon om produktene våre, men du finner da også tilknytning til det, så finner du forhandleroversikter, og hvor du kan da ta kontakt med forhandlerne. Så vi har kanskje 130 ulike forhandlere, hvis man tar med alle underavdelinger I de forskjellige store selskapene og små. Og dette I Norge dere opererer, ikke sant? Vi opererer bare I Norge, ja. Ja. Så, og du kan si at av disse 130 så det kanskje en sånn hard kjerne av gode relasjoner som vi har, både I de store og de små, som vi har god kontakt med og som måtte promotere våre løsninger. Da. Mm. Så for, ikke sant, en skole får kanskje alt mulig utstyr av en forhandler, og da det jo fordelaktig for oss at han har et godt forhold til oss, som promoterer Smartboard, eller så det jo andre ting som anbud og rammeavtaler I de store byene og så videre, som avhenger av hvordan det blir solgt. Da. Ja. Så hvis jeg har selskapet her I innbanen og lyst på en skjerm, ja. Hvordan gjør jeg det? Går jeg til en forhandler da? Eller jeg kan ikke kjøpe direkte av dere? Du kan ikke gjøre det. Så du må gå til en forhandler, absolutt. Mm. Så du kan ringe Lindbakk I Oslo, eller Bravo I Oslo for eksempel. Mm. Og da vil det på en måte ofte være et samarbeid. Det kan gå til at du googler Smartboard for møterommet vårt, og så finner du oss. Og der vil du jo lese det du forhåpentligvis trenger om det, og så vil du da få beskjed om at du kan klikke videre for å få et pristilbud av en forhandler nær deg. Eller du vil se på forhandleroversikten vår og finne noen I nærheten av dere, for eksempel. Eller kanskje noen dere allerede handler fra før. Ja. Ja. Nå vi litt inne på essensen av det vi skal snakke om I dag også. Sånn, hvordan man tenker rundt markedsføring. For dere selger gjennom forhandlere, men må jo også påvirke og markedsføre mot de direkte. Så som du nettopp nevnte nå, hvis ikke jeg vet at disse løsningene finner, så vil jeg sannsynligvis heller ikke be leverandøren min om det. Mm. Og vil kanskje ikke finne muligheten engang. Så hva strategien deres vært på hvordan dere bruker markedsføring? Og hva det viktigste for dere å oppnå? Det like viktig å på en måte påvirke de direkte der ute som det forhandlere? Dere gjør jo veldig mye av markedsføringsaktiviteter. Kom litt tilbake til det webinaret. Mm. Dere jo veldig godt synlige I Google på mer eller mindre alle slags type søk innenfor smartskjermer og læringsteknologier og diverse. Mm. Fortell litt om det, for den båten der sitter veldig mange I. Ja da, det I B2B I dag. Absolutt, det er jo et litt komplisert bilde også, ikke sant? Men Interactive har vært flinke helt siden starten med å fokusere på læreren. Så vi har liksom bygget samfunn med, ikke sant, det kom en kjent programvare I tilknytning til Smart, som heter Notebook, som veldig mange lærere I hele landet kjenner. Så da laget vi en sånn lærerdelingsportal for læreropplegg, som heter Smart Skole. Og den har vært utrolig populær I 15 år, og fortsatt populær, selv om den kanskje nå trenger en oppgradering. Så vi har satt læreren I fokus, og da har jo læreren knyttet seg til Smart og Notebook, ikke sant? Og gjennom det så har vi jo på en måte solgt produkter gjennom forhandleren igjen, ikke sant? Det jo den ene måten som blitt gjort. Så det blir jo parallelle løp hele tiden. Vi prøver å knytte oss til lærerne. Vi prøver å være kompetanse, altså ressursen på nettet for hele emnet I seg selv. Mm. Og mot forhandlerne så holder vi kontakt ved at vi har en forhandlerportal som du kan få tilgang til. Og der vil du se produktnyheter, vi holder kvartalsvise webinarer, vi legger ut videosnutter for hvordan bruker programvaren vår. Her kan du finne alle mulige produkter og så videre.
Og du kan også kontakte oss, for eksempel en forhandler I Østfold kan gjerne ringe oss og si at kunden hans, da, en skole, ønsker en gjennomgang av interaktive løsninger. Kan dere komme? Det ofte en sånn måte vi gjør det på. Da. Mm. Og da handler det om å ha denne gode relasjonen til avdelinger rundt omkring I landet, som igjen har gode skolekunder. Så vi blir jo da hentet inn som en kompetansepartner. Det kan godt være en region, også for den saks skyld, som skal gjøre store investeringer. Og måten vi har jobbet på over så mange år, og når vi har så mange dyktige pedagoger, så blir vi da ansett som den kompetansepartneren man gjerne henter inn for å gi råd til hvordan man skal utstyre et klasserom med interaktiv teknologi. Mm. Så det en måte slik man har jobbet, da man har på en måte, kan du si, jobbet litt inbound I alle år på den måten. Mm. For målet deres jo at alle disse 130 forhandlerne vet hvem dere hva slags løsninger dere har, slik at de kan tilby det til sine igjen. Men også at de lærerne der ute, da, eller bedriftseierne, eller hvem nå enn målgruppen også vet og kan legge press på leverandørene, eller forhandlerne. Ja, ikke sant? Ja, det handler jo om å brande smartboard som det merket du skal gå for, ikke sant? Uansett om du en lærer eller en rektor, så skal du ha smartboard høyt opp I minnet. For vi deltar på undervisningsmesser hele året rundt. Vi jobber hardt for å brande det på, gjennom markedsføring. Og mot forhandlerne da, så er det jo det litt det samme at vi behandler forhandleren litt som en målgruppe også, kan du si, ikke sant? Vi lager nyheter, og vi setter, hvis vi kategoriserer de litt, grann, da, og så ser at noen mer interessert I undervisningsteknologi, og noen interessert I møteromsteknologi, så får disse relevante blogginnlegg disse også, faktisk. Så vi behandler forhandleren som en målgruppe, I tillegg til å, at vi veldig service-minded, og vi har veldig, altså, som sagt, vi har mange gode relasjoner over hele landet, I og med at vi hjelper til med anbudsbesvarelser, for eksempel. Ikke sant? Det kan være regioner som sender ut anbud, og da hjelper vi forhandlerne med å svare på disse med våre produkter. Mm. Så det en personlig tilknytning, ha en levende forhandlerportal, holde informasjonsflyten gående. Uansett om du en kunde eller forhandler, så tror jeg dess bedre du forstår produktet, dess lettere det å selge produktet. Så vi jobber like hardt mot forhandlere som mot sluttkunder med å informere om produktet, enten det ved videofiler eller ja, nyhetsbrev eller nyheter eller blogg. Mm. Og litt tilbake til det innholdet du snakker om nå, og litt tilbake til dette med forhandler versus direkte. Når dere planlegger innhold, om det et webinar eller artikkel eller sosiale mediepost, det sånn at dere alltid har et bevisst forhold til, nå snakker vi til forhandlerne, nå snakker vi til direkte. Det så svart-hvitt, eller det på en måte, hvordan gjør dere det? Det veldig svart-hvitt, absolutt. Det skiller vi veldig klart på. Så I dag, når denne spilles inn, så har vi faktisk forhandler online akkrediteringskurs. Så da det på en måte, da inviterer vi forhandlerne til en time med undervisningsteknologi, smart, og en time med næringslivsteknologi, og en time med teknisk gjennomgang av produktet. Så da, I dag det forhandlerfokus utelukkende, og det deles jo selvfølgelig aldri ut til sluttbrukere. Det sikkert noen områder hvor det litt begge deler. For eksempel hvis man har en guide om interaktiv teknologi I skolen, ja, så kan vel det fungere litt for begge? Den blir ofte lastet ned av forhandler også, ser vi. Ja. Så det jo igjen med dette at kunden og forhandler, så lenge man vet mest mulig om produktet, så man trygg på å selge det og kjøpe det. Så det går litt inn I hverandre, det, I aller høyeste grad. Mm. Det gjør det. Og det viktigste også vel at du for eksempel liksom laster ned den guiden, du vet hvem de fordi du ber dem identifisere seg. Nettopp. Om de direkte eller forhandler, sånn at du kan jobbe mer effektivt med å følge dem opp. Da. Veldig riktig. Det. Spennende. Før 2018, da dere begynte å satse mer tungt på markedsføring, om man kan kalle det, hva gjorde dere da av markedsføring? Da var det, altså markedsføring, så var det ganske tradisjonelt, litt gammeldags I gåsetegn, at det var helsidesannonser I skolemagasiner. Det var litt sånn ymse, vilkårlig nyhetsbrev ut til forhandlere og til sluttbrukere. Men man har jobbet veldig bra med å være til stede på alle disse store og små utdanningsmessene. Og så har man jobbet med å skape relasjoner til skoler, viktige skolekunder, da, store skoler og kommuner. Men tradisjonell markedsføring, der var det rett og slett annonsering og litt sånn vilkårlig nyhetsbrev, ja. Ymse. Ja. Det jo ikke så uvanlig. Neida. Nyhetsbrev et av de eldste og også mest velfungerende taktikkene man bruker det riktig. Men det jo ikke uvanlig heller at man gjerne gjør mye trykket annonsering I bransjeblader. Og for dere så kan jo det høres veldig riktig ut, fordi det ganske tydelig konsentrerte miljøer rundt omkring I Norge, innenfor utdanning spesielt.
Men utfordringen ofte at det vanskelig å måle det, og vite hva som fungerer og ikke. Så der det jo en helt annen verden I dag. Ja da, absolutt. Det det å måle det som utfordring, absolutt. Og ikke minst det at det, for hver brukte krone så får du utrolig mye mer igjen hvis du gjør det I system da, ikke sant? Og finner en målgruppe, du produserer innhold som relevant, og du distribuerer det spesielt digitalt. Også gjerne da I form av et ordentlig system som HubSpot, hvor du på en måte kan gjøre mange ting samtidig. Du kan sende ut målgruppe, folk som trykker på diverse blogginnlegg kan få oppfølgingsmailer og så videre. Hvordan gikk dere fram da dere begynte å satse skikkelig på markedsføring? Var det første du gjorde når du begynte jobben her som markedsjef, og begynte å tenke at nå skal vi øppe gamet noen hakk? Det første jeg begynte med var på Facebook. Den lå litt død, egentlig, den profilen vår, så tenkte jeg, nei, men la oss bare begynne å publisere jevnlig innhold, egentlig. Litt sånn I samme tone of voice, på en måte, da. Men, og det kan være altså, en unboxing-video av en ny skjerm på kontoret, eller det kan være, nå har vi et webinar neste uke, eller nå har vi laget en ny film. Bare holde takten. Og gjorde det et år eller to, og så med en gang en stor økning I aktivitet på Facebook. Det andre var jo å samle ting I HubSpot, som jeg har sagt flere ganger, og begynne å definere målgrupper. Lærere, beslutningstagere og forhandlere, som de tre målgruppene våre. Persona, som vi kaller dem I inbound-metodikken, holdt jeg på å si. Ikke sant? Mm. Og begynte vi jo med et samarbeid med dere, og hadde en sånn pre-fase hvor vi på en måte definerte hva slags innhold vi hadde lyst til å lage, og hva vi tenkte at markedet ute etter. Og så begynte vi å publisere artikler, bloggartikler. Og da så vi en utrolig interesse for bloggartiklene, og vi så en oppsiktsvekkende, det var mange som begynte å abonnere på dette her, så vi hadde jo en idé om at det et stort informasjonsbehov der ute som vi kan dekke. Så med disse bloggene så vi det, de ble lest og de delt, og så lagde vi også nedlastbart innhold, en sånn type guide til interaktive skjermer I klasserommet, og den så vi ble veldig mye lastet ned. Mm. Det husker jeg også dere kommenterte, at dere sjelden så sånne type ja. nedlastninger. Så vi traff tydeligvis en nerve der, og sånn som vi jobber da, med markedsføring at et salg I godstegn for oss det på en måte at kunden kommer inn til oss og får en demonstrasjon eller gjør en avtale oss med der ute eller I tredje instans at man kontakter forhandler direkte. Så vi så at disse demoforespørselene begynte å ta seg opp betraktelig og markedsleadsene altså det vil si de som bare abonnerer på blogger og laster innhold og så videre, det også økte betraktelig. Og da var det demoer først og fremst fra forhandlere, eller direkte, eller var det liksom godt å blande? Ja, nei, det var demoer, det var skoler som kom inn til oss, som bestiller demonstrasjoner av oss, og da, det blir jo litt sånn at hvis det en skole I Fredrikstad som kommer inn til oss på Lysaker, så vil vi jo I ettertid spørre, eller vi vil jo kartlegge, har dere noen leverandører av utstyr I dag, eller så kommer vi med forslag til dem selvfølgelig, og setter de I kontakt med forhandleren. Jeg tenker jo noe av det som læringsområdet for andre også, med måten dere har tenkt på, at dere snakker jo ikke bare om deres egne teknologiske løsninger, men om det faget rundt. Ikke sant? Dere har jo flinke pedagoger og folk som kan fag, som kan læringsteknologi, og hvordan man bør tenke for eksempel da korona stengte landet, og alle disse type tingene her da, hvor dere har vært flinke og gått et steg tilbake, og virkelig erkjent de utfordringene til disse målgruppen hvordan de fungerer sammen, og deretter brukt innhold for å svare på det. Helt så. Riktig. Ja. Det har vært veldig, vi har vært heldige med det og vært flinke med det. Så det klart det jo vært mye transformasjon I skolen også de siste årene. Og blant annet dette med at elevene har fått være sine enheter, iPads og Chromebook, og noen har PC-er, ikke sant? Og hvordan snakker dette eventuelt med skjermen I klasserommet, og hvordan I det hele tatt skal en lærer nyttiggjøre seg alt dette her. Så vi har fokusert veldig mye på det. Rett og slett tatt et steg tilbake og sett også på hvordan læreren kan mest nyttiggjøre seg av. Hvis det noen som hører på episoden nå, så kan dere gjerne leke dere litt på Google. Jeg gjorde det I går. Søkte opp litt forskjellig læringsteknologi, interaktive skjermer. En ting merkevare navnet deres, men også disse ulike problematikkene. Så rangerer dere I toppen. Og det ganske imponerende, men også litt fordi dere gjorde dette såpass tidlig. Da. Så som du sa, også, før de andre hadde gjort det, så dere fikk en first mover advantage, om man kan kalle det. Ja, jo, det veldig glad for det. Og
Ja, vi ser effekten av det nå, være tidlig ute. Effekten man får av å bli sett på som en ressurs av Google. Det jo sånn Google rangerer. Hvis du har mye content og en seriøs tilbyder av informasjon, og alt strukturert ordentlig, så ligger det på topp. Ja, så en ting nå all den kalde kampanjeaktiviteten der gjør disse postene, du gjør på Facebook, kjører annonsekampanjer og litt diverse, men all den trafikken dere nå får gjennom Google, jeg skal være litt forsiktig med å kalle det gratis, for det ikke akkurat det der, men noen pleier å kalle det, fordi det jo trafikk som dere genererer hele tiden, basert på innhold dere har produsert tidligere, kanskje for 2-3 år siden også, som hele tiden ruller og går, og som driver, en ting trafikk, men også leads eller demo-bookinger. Så det jo litt den drømmen de aller fleste ønsker å oppnå ved å satse på innholdmarketing. Ja, nei, det en sånn bærekraft i den måten å markedsføre på, som ikke jeg har sett noen gang før, egentlig. Altså, det gir og gir, egentlig. Og man kan jo også, man flink til å vedlikeholde det, så kan jo content leve veldig lenge også. Du kan jo bare noen ganger bytte ut, hvis det nye produkter, så kan du egentlig bare bytte ut nye produkter og så videre, hvis det nevnt i artiklen, da. Det blir som en elsykkel. Ja. Ja, den går bra, du må fortsatt tråkke litt, ja, men den går veldig mye fortere enn det du tråkker. Ja, det noen ganger så tenker jeg på det, det sånn, noe som spinner, så det en gang iblant så må du bare ta og dytte på den som spinner, så går det seg selv. Så det veldig takknemlig, og veldig, jeg anbefaler det for alle, rett og slett, altså. Innholdsmarkedsføring, og, altså, godt relevant innhold, og det trenger på en måte ikke å være all verden heller, ikke sant, men... Hva har vært det viktigste hvis du skulle gå tilbake og prioritert litt annerledes, kanskje gjort mer av noe og mindre av noe annet? Hva har vært liksom deres nøkkel for suksess for å få til dette her, tror du? Er det noen ting som har vært viktigere enn andre? Vi har truffet veldig godt på målgruppe, tror jeg. Altså, vi har klart å treffe. Vi har funnet beslutningstagere i skole og lærere, og så har vi klart å treffe emnene som disse har lurt på, tydeligvis, og også tidsrelevant, altså for eksempel nå under korona, hvordan vi har laget landingssider for fjernundervisning, og vi har webinarer med teknologien vår, hvordan det fungerer best når læreren står alene i klasserommet og underviser over Teams, for eksempel. Så det viktigste er å ha en klar formening om målgruppen din, og være relevant rundt innholdet ditt. Det skal ikke mye til, egentlig. Skriv en liten bloggartikkel som tar halvannet eller to minutter å lese. Det trenger ikke å være så dypsplønnel, bare være relevant og hjelp menneskene der ute. For det er alltid en målgruppe som regel til innholdet ditt. Da. Ja, og det elsker jeg at du sier. For sånn, det kan høres ut som en litt sånn kjedelig svar, holdt jeg på å si, bry deg om målgruppene, men det faktisk ekstremt viktig. Så det noe av det vi bruker veldig mye tid på med alle våre kunder også. Sett deg virkelig ned og finne ut hvem er det du skal nå? Hvordan fungerer de kjøpsreisene? Hva er det de egentlig lurer på? Og ta deg tid og de ressursene det krever for å virkelig bli kjent med dem. Snakk med selgeren din, produktsjefen, de som er på gulvet på bakken. Og så lager du markedsføring basert på det. Det som alt for mange som hopper på liksom det første og kuleste på TikTok, og nå har man hørt at man skal gjøre webinar, og så kanskje hiver man seg på den ballen uten å ta et steg tilbake og finne ut av hvorfor du egentlig skal gjøre det. Og det har jeg inntrykk av at dere er ganske gode på. Ja, det er ikke sant, ja. Jeg tenker sånn at det finnes, hvis du driver en bedrift og det går sånn noenlunde, så er det klart at da finnes det målgrupper og kunder der ute. Så selv om hundrevis av andre driver med blogging, så er det ikke det noe i veien for at du også begynner med det, egentlig. For det, sånn er det bare. Altså, kundene dine er ute til den informasjonen som du har å tilby hvis de er interessert i ditt produkt, uansett. Uansett hvor mange andre som holder på med det. Altså. Dere har holdt på med det her en stund nå, og det høres ut som dere gjør ganske mye. Altså, dere har artikler og webinarer og nyhetsbrev og guider og messer og diverse. Og hos dere så er du den eneste i markedsavdelingen. Hvordan får du til dette her? Mange er jo i samme sko som deg nå. Er kanskje markedsansvarlig selv, men har ikke en egen avdeling. Hva er ditt tips til dem, og hvordan har dere løst det? Ja, altså jeg er veldig heldig, Interactive, der er vi, omtrent alle produserer innhold, mange ekstroverte, energiske, karismatiske mennesker som elsker å stå foran kamera, og elsker å være ute i det hele tatt, og vi har flere som blogger, og du kan si salg og utdanning hver seg, de holder også kvartalsvise webinarer og online akkrediteringskurs. Så dette går nå nesten som et sånn klokkeverk. Så jeg sitter egentlig bare og orkestrerer det hele og nyttiggjør meg alt innholdet som kommer og sender det ut i riktig kanal. Og for min del så er det jo takk og pris det at man fikk satt alt i system, ikke sant, i HubSpot, sånn at
Jeg blir ganske overrasket over hvor mye informasjon man kan spre ut I løpet av en dag til ulike målgrupper ved å ha liksom mest mulig eller minst mulig fiksjon i distribusjonen av informasjon. Da. Mm. Så hadde ikke det vært på plass, hadde jeg fortsatt måtte eksportere inn og ut av lister og CRM og sende e-poster fra et system og I det hele tatt, så hadde jeg ikke klart å gjøre så mange ting samtidig. Så det få på plass infrastrukturen på baksiden altså, og inspirere kollegaene dine til å produsere og mye gjort. Så ja, det hjelper også at jeg måtte holde alle informert om hvordan det går underveis. Så, kampanjene, hvor mye hver av en blogg genererer, hvor mye nye markedsleads vi får når vi setter opp webinarer. Og det inspirerer nok også veldig til å fortsette. Så vi har blitt en media, nesten en kommunikasjonsbedrift, kan du si. Ja, det jo ganske unikt da. Jeg tenker at veldig mange som lytter nå kanskje ikke så heldige som deg. Og på en måte en ting har deg og en rendyrket markedsjef, men også som får det til å fungere med egne folk da. Mm. Så en ting jo dere har fagfolka, men også folk som har markedsbrillene på seg og liker å være foran kamera og faktisk kan skrive og litt sånn. Men selv om du har flinke folk rundt deg, har du noe litt mer konkrete tips til hvordan du får det maskineriet til å gå? Hvordan får du disse folka til å ville være med og sette av tid I hverdagen sin? Det noe andre kan lære av det? Altså, jeg tror hvis du viser... Altså hvis du kommer I gang med innholdsmarkedsføring, og du, så vil du se resultater hvis du gjør det litt riktig. Da, ikke sant? Og det inspirerende, så som jeg gjør, at jeg, når man har all informasjon på et sted også, ikke sant? All statistikk og så videre, så det veldig enkelt å vise et oversiktsbilde til alle kollegaene om hvordan vi gjør det, og hvor mye vi får ut av det, egentlig. Og ledergruppa også, kanskje? Ja. Vil jeg tenke? Jeg litt opptatt av det der? Absolutt. Det var jo jeg og han, Ian, som var her på frokostseminar den første gangen vi kom med. Så det en konsensus I hele selskapet om at vi gjør ting riktig nå. At innholdsmarkedsføring gir utrolig avkastning for oss. Og vi får utrolig mange seere når vi holder livesendinger eller holder webinarer. Og bare at suksessen I seg selv gjør at alle ser at dette fungerer veldig bra. Og det veldig gøy også, ikke sant? Og vi har jo hatt en fin omsetningsvekst og med omsetningsrekord der 2 år ute I inbound marketing-satsningen. Så det på en måte hevet jo enhver tvil at det dette vi burde holde på med. Ja, og når man kommer dit, så en ting når du nevner du har systemene, du kan måle dette her, følge det opp og se hva som fungerer og ikke, så tar jo det gjerne litt tid da. Det på en måte ikke sånn over natta eller neste få måneder nødvendigvis. Neida. Men for dere har det jo vært uten tvil en kjempesuksess. Liksom både se på trafikken til nettsiden deres og leads generert, altså salgsprosesser, men også at dette har blitt sett I omsetningsrekorder. Ja, absolutt. Det klart, I starten, så vi måtte være litt tålmodige, egentlig. Ikke sant? Man må være tålmodig, man må ha et år eller to perspektiv på det, ikke sant? Fra en sånn prefase til man begynner å lage innhold, til det faktisk begynner å gi avkastning. Så I starten så var det nok litt skepsis, blant noen I selskapet om vi skulle bruke så mye tid på dette her. Men det gjelder jo bare å ha utholdenhet og produsere innhold jevnlig og prøve å holde koken I flere kanaler over tid, og det vil gi avkastning. Og da vil det til slutt bli veldig åpenbart for alle at dette vel verdt tid da. Mm. Hvor mye vil du anslå nå at dere bruker på markedsføring? En ting som I årsverk, men budsjettet, hvis du kan gi et anslag på hvor mye tid dere bruker på dette her. Nå gjør dere alt selv. Ja, ikke sant? Under korona så det jo utrolig mye innholdsmarkedsføring, sånn sett, blant nesten samtlige I selskapet. Alle bortsett fra omtrent regnskap og teknisk bidrar, kan du si. Så vi en 5-6 stykker som bidrar med... Så. Hvis du slår sammen dem kanskje, pluss ditt årsverk, så vi kanskje på 1,5-2 årsverk, kanskje? Som ganske offensivt for en bedrift på 8 ansatte. Ja, det I hvert fall det, ja. Det nok, ja, det det. Mm. Vi nok veldig uvanlige sånn sett, at det så mange som brenner så mye for å produsere innhold. Så det 2 årsverk det nok riktig. Mm. Det jo mange som selger gjennom forhandlere, som har mye mindre kontroll kalde det over sin egen merkevare. En ting jo dere bygger jo deres egen synlighet på disse produktene på egne kanaler, mens andre mer avhengige av leverandørene og forhandlerne sine på det.
og synes kanskje at det litt risikofylt å være veldig avhengig av de leverandørene. Kom med litt sånn betraktninger rundt det for dere. Dere har liksom virkelig gått inn og tatt litt sånn eierskap til den merkevaren og til markedsføringen, og erkjenner at leverandørene og forhandlerne er viktig, men på en måte ikke turt å gi dem alt ansvaret. Altså, en stor forhandler også, for eksempel Atea, de selger jo hundrevis, tusenvis av produkter i alle mulige segmenter, så vi kan på en måte ikke helt stole på at vi kan på en måte ikke basere oss utelukkende på det, som du sier. Så hele, vi kan vel ofte white label også? Ja, ikke sant. De er ikke nødvendig så opptatt av på en måte å vise frem dere og... Nei, ikke sant, absolutt, i aller høyeste grad, så... Så vi har jo jobbet da i 15 år med å profilere Interactive Norway som en kompetansesenter for interaktiv teknologi i klasserommet. Og så selger vi tilfeldigvis i gåsetegn smartboard, vi anbefaler det. Vi har brandet smart for alt det har vært, med smartgjengen på store messer og smart skole. Og, så vi satser på word of mouth og at kunden kommer til Atea og sier at jeg skal ha smartboard. Mm. Høres jo veldig smart ut da. Ja, det har fungert bra. Det har jeg det, absolutt. Så det er klart, og det med all denne innholdsmarkedsføringen som vi har virkelig satset hardt på nå de siste 3 årene, så har vi bygget opp en stor database, og jeg mener, det skal være all mulig grunn, eller du skal klare å informere deg selv veldig godt nå ved å besøke våre nettsider for å ta kvalifiserte valg. Som vi snakket om i sted, at det er en veldig bærekraftig måte å markedsføre seg på også. Det er jo innhold der som genererer og som lever og holder oss veldig relevant. Jeg skal stille et siste spørsmål, Tony. Og det er hvis du vil at lytterne nå skal sitte igjen med 1, 2 eller 3 råd til hva du vil anbefale. Hva tenker du er sånn key takeaways? Hvis det er noen ting du vil at lytterne skal sitte igjen med nå, av det du har lært og gjort de siste årene for Interactive? Ja, det må jo være... Punkt 1, lag en friksjonsfri arbeidsmiljø for deg selv hvis du er en markedsfører. Altså, ha et system for å sende ut ting. Punkt 2, hold flyten gående, rett og slett. I min verden, eller sånn som jeg erfarer, så for å lykkes på for eksempel på sosiale medier, så trenger du ikke alltid å lage de dødskule videoene eller henge deg på alle mulige trender til hver tid. Du trenger egentlig bare å holde flyten gående, altså plukke opp mobiltelefonen din og film at det åpner et nytt produkt eller ta et bilde av han på teknisk og fortelle en historie om han, eller bare hold flyten gående. Ikke stopp, selv om det er en hektisk periode, eller noen sykemeldinger eller korona, eller nettopp. Ja, for dere har jo satsa jevnt og trutt hele veien. Det har aldri vært noe pause i deres markedsføring. Det er riktig. Ja. Og hvis du da investerer i for eksempel HubSpot, da, så får du jo mye sånn automatisering, ikke sant? Så du kan jo lage en blogg med nyheter, og så kan du ha et nyhetsbrev som går ut 2 ganger i måneden, som bare henter disse nyhetsartiklene. Og det går automatisk ut til ulike målgrupper. Så automatisering, hold flyten gående, og på en måte ikke ta det så... Altså bare skriv litt blogger, og det trenger ikke å være all verdens måte. Bare ha målgruppen i hodet, og bare fôr denne målgruppen med tidsrelevant innhold jevnlig. Uansett om det er... Det trenger ikke å være så mye heller. Bare hold takten gående, er vel kanskje... Ikke vær så redd for å komme i gang. Nei, nettopp. For det er nok mange som sitter her og tenker at dette er veldig stort og vanskelig å få til, og så blir det kanskje at man ikke gjør noe, nettopp på grunn av det. Ja, ikke sant? Og alle må jo begynne. Samtidig som det krever jo litt, da. Så det er jo ikke noe sånn venstrehåndsarbeid, har jo du erfart. Nei, for all del. Men alle må begynne et sted, og alle har startet på null på en eller annen måte, så det bare begynn stille og rolig, og hold takten, og så skal vi se at det gir stor avkastning til slutt. Klokt siste råd der, Tony. Tusen hjertelig takk for at du var med. Bare hyggelig. Og dere andre, abonner veldig gjerne på podcasten. Legg igjen en kommentar slik at vi kan nå enda flere ledere i B2B-selskapet der ute. Så takker jeg for nå.